Velkommen til en forskningsoppdatering fra Investec. Det gjelder RSI, Relative Strength Index, og spørsmålet om den en god momentumindikator eller ikke. Det har jo vært forsket en del på RSI fra internasjonalt hold. Investec, vi har også forsket på det. Vi la jo ut en rapport på dette for 3-4 år siden. Og konklusjonen den var da at RSI momentum det var en indikator. Tanken var at aksjer som har svingt litt og steget i det siste gjør det fordi at optimismen øker. Flere investorer kommer til og kursen stiger, som viser at aksjen da har sterkt momentum, og det tilsier at kursen skal fortsette å stige. Og vår forskning og annen forskning indikerte da også at det stemte. Det stemte for Oslo Børs, det stemte for Stockholmsbørsen. Så høyt RSI momentum har vært et godt kjøpsignal. Tilsvarende så har negativt momentum, altså sterkt negativt momentum, RSI under 30. Det har vært et signal om at her pessimismen økende. Frykten hos investorene øker, og de selger på stadig lavere kurser for å komme seg ut, og tilsier da at kursen skal falle videre. Og vår forskning viste at det også skjedde. Men nå har det jo vært en del fokus på dette, og også aksjefond, kvantefond har begynt å bruke momentum som noe de investerer etter. Så spørsmålet er nå, hvordan har dette her gått over tid? Har det vært for stor fokus? Sånn at kanskje noe av effekten her har blitt borte. Så vi har sett på dette. Vi har brukt data over 23 år totalt. Vi skal se, vi har delt det opp i 5-årsblokker. Vi skal se på dette hvert. Men til sammen så er det nesten 60 000 tilfeller der RSI da enten har steget gjennom 70 og gitt da et kjøpsignal ut fra strategien, eller steget falt under 30 og gitt salgsignal. Så dataen hentet fra Norge, Sverige, Danmark og Finland. Og her ser vi hvordan dette har gått i gjennomsnitt. Her har vi da definert kjøpsignal som når RSI går over 70. Og sett hva som har skjedd med de aksjene som da ga kjøpsignal på dag 0, og har skjedd de neste 66 dagene. Det ca. 3 måneder. Så en aksje som da steg gjennom 70 på RSI på dag 0, fortsatte å stige. Den fulgte denne blå kurven her, og steg med over 6% de neste 3 månedene i gjennomsnitt. Og vi ser det en skravert område her, og det det statistiske standardavviket. Så vi har mange samples, og det gjør at det lavt standardavvik. Vi ser det ganske signifikant, sterk oppgang, og veldig mye bedre enn referanseindeksen, som gjennomsnittlig referanseindeks tegnet inn den svarte linja her. Men aksjer med da RSI under 30, salgsignal, har fulgt denne røde kurva. Først liten reaksjon opp, men så gjorde de det svagt, og de gikk ganske sidelengs, men endte opp med et fall etter 3 måneder, og veldig mye svakere enn gjennomsnittlig børs. Så hvis vi ser på tallene, så var det 6,4% oppgang i gjennomsnitt etter 3 måneder for aksjer med kjøpsignaler på RSI Momentum, mens det var 0,9% nedgang med aksjer da, med salgssignal fra RSI under 30. Gjennomsnitt for Norden så var det ikke fullt så sterke tall, men veldig bra likevel. 5,5% oppgang på 3 måneder, og det 24,6% annualisert. Så hvis man gjør dette 4 ganger over et år, så blir det da 24,6% årlig avkastning. Mens det var 0,4% opp på salgssignalene, 3% på en svakere enn referanseindeksen i snitt. Så relativt sett så det disse tallene som gjelder. 9,1% poeng bedre avkastning på aksjer som da hadde gitt RSI over 70
än genomsnittlig börs och 11,6 procentpoäng dåligare på de som har där sig under 30. Så detta är ju starka tal. Mycket, mycket bättre att sitta i aktier som då har hög RSI än aktier som har låg RSI. Har det varit historiskt? Och så har vi sett hur den har detta förändrat sig då över tid. Så här har vi delt den tidsperioden datan in i femårsgrupper. Så första gruppen på Norge är från 1996 till 99. Och så är det fem år på det nästa och så den sista gruppen är från 2015 till 2018 så det är fyra år. Så på Norge så har det ju varit en sån effekt. Det har varit väldigt väldigt goda resultat tidlig i perioden. Och så har det varit svagare resultat. Men även om det är svagare så är det fortsatt 1,4 procentpoäng mer avkastning i perioden 2010 till 2014 och 1,1 procentpoäng mer avkastning i 2015 till 2018. Så alla positiva tal här är bättre avkastning än börsen. Men på Sverige så ser vi det har varit lite annorlunda. Där har det varit bättre avkastning sista fyra år än det har varit i genomsnitt och tidigare. Och lite forskjellige fra de forskjellige landene. Men i over hele perioden så har det vært 2,1 prosentpoeng mer avkastning på da kvartalsbasis. Mens det siste tre år har vært 1,7 prosentpoeng og 1,9 prosentpoeng på de siste fem år. Så litt grann svakere siste perioden, men fortsatt veldig sterke resultater. Så gjort en annen ting også. Vi har delt disse aksjene med signaler in i to grupper, omtrent like store grupper. Så den første gruppen, det er de minste selskapene som hadde under 5 millioner kroner i gjennomsnittlig dagsomsetning. Og så har vi den andre gruppen som da var selskapene med over 5 millioner kroner i gjennomsnittlig dagsomsetning. Så här kan vi se att de minste selskapene, de hade enda bättre resultat än genomsnittet. Vi ser där över 8 % avkastning på 3 månaders sikt här. Mens de stora selskapene, de hade också mer avkastning, men inte lika bra som genomsnittet. Så dessa signalerna ser då ut till att virka, i alla fall har virket. Enda bedre på de litt mindre selskapene enn på de største selskapene. I Norge så var det 5,2 prosentpoeng mer avkastning på tre måneders sikt på de små selskapene, mens det var 1,0 prosentpoeng mer avkastning på de store selskapene. Så detta är ju förhåll som vi tänker är viktiga att vara uppmärksam på och som kan ge god indikation på om en aktie ska stiga eller falla. Så det är viktiga elementer i Investex analyser och i våra grafer. Så vi visar ju RSI under graferna på alla tidshorisonterna kort, mellan, lång sikt. Och vi tegner också kurskurven med grönt hvis RSI da er lav, hvis den er under 30, eller med rødt hvis RSI er over 70. Så da er det veldig lett å se ut fra grafen hvordan RSI er, om den er over disse kritiske nivåene eller ikke. Så her for eksempel så er da RSI rød, så dette er da en aksje som har RSI over 70, og tilsier ifølge statistikken da at den skal fortsette å stige og gjøre det bedre enn børsen. Så har vi ett verktøy som heter aksjeutvelgelse. Där kan man sätta flera kriterier för att finna spännande aktier. Och ett viktigt kriterium då, det kan vara RSI. Man kan välja och kun ha aktier med i utvalget som för exempel då här RSI större än 70, som är det vi har sett på i statistiken här. Så väldigt spännande resultat detta här. Vi lägger ut forskning på sidorna våra. Det ligger under meny på abonnemangssidorna. Och mycket forskning är också öppet tillgänglig. Så gå in på sidorna våra och läs gärna mer. Eller följ med på analyserna, följ med på webbinarier och mycket spännande som ska ske framöver.
Tack för att du har hört på den forskningsuppdateringen från Investec. Mitt namn är Geir Lindløkken och jag är forskningschef i Investec.